Velkommen tilbake til Lars og Frode snakker om musikk, der utgangspunktet vårt er tema innen musikk som vi har satt opp i listeform, men der det viktige egentlig handler om hva musikk trigger i oss av følelser, minner, historier og generelt skitsnakk. Dessuten prøver vi å ikke henge oss for mye opp i fakta, sånn som musikknerder vanligvis pleier. Og vi, ja, det er meg, Frode Fosvold Gjørum, og du, Lars Berg Holtan, si hei, Lars. Si hei, hei, hei. Der hørte jeg en liten tysk aksang på den der, Frode, og det likte jeg godt. En liten si hei der, altså. Du hørte, ja. Du, Lars, i dag skal vi jo snakke om artisterne som vi synes har vært best i norsk rock de siste 10 årene. Men før vi kommer så langt, hva har du drevet med siden sist? For det er jo kjempelengt siden sist. Livet har tatt oss, stresset har tatt oss. Ja. Det er helt tatt, det er vanvittig, og jeg frykter at vi er på vei inn i den klassiske populær podcast. Bli for populær, miste seg selv, bli for travelt, dør ut. Jeg tror ikke det. Jeg tror det handler bare om livet. Men har du gjort noe siden sist, og har du hatt noen musikalske opplevelser? Ja, for du tenker nå på at vi har blitt så populære at livet består stort sett av å kjøre rundt og drive promo for denne podcasten, og det tar fryktelig med tid, det kan jeg si dere der ute, at rundt på tilstelninger og høye stett glass, og det er jo faens oldemor overalt, det tar fryktelig med tid. Nei, for min del, Frode, så har tida siste måneden gått med på foreldremøter, foreldresamtaler, oppstart av håndballtreninger, og alle de der tinga. Kjøring, henting, unge på fotballtreninger, håndballtreninger og turen og alle veier. Så jeg står i sånn spagat. Så akkurat nå er det høstferie her på Sørlandet hvor jeg sitter, så nå har jeg et par rolig dager, og da sa jeg, da spiller vi en podcast. Da er jeg klar, nå er jeg klar. Musikalske opplevelser siden sist, det er fortsatt lytting på DAB-radioen i bilen til og fra fotball, håndball, turen og så videre. Og ikke minst, sitter og hørt meg litt opp igjen på norske rockartister fra de siste 10 år som jeg kan like. Ja, skjønner jeg. Ja. Siden sist har først og fremst bare stresset rundt. Jeg er jo ikke så god på stress, Lars. Det er ikke min hovedinteresse, for å si det sånn. Masse på jobb, masse på fritid. Så alt har jo bare gått rett i dass, sånn sett. Og jeg skulle jo egentlig en tur til Bø i Telemark for å feire Kroa i Bø, som vi hadde episode om sist. Det har ikke hatt sjans det. Jeg er veldig glad jeg ikke gjorde det, for da tror jeg bare lugget under et bord med et ølglass ved siden av meg og ikke fått med meg noe som helst. Like greit at jeg sitter her og ikke gjør noe som helst. Sånn. Musikalske opplevelser, Lars. Ikke så mye her heller. Men jeg har hørt masse på musikk på bussen og sånn. Så jeg tenker at det kan vi ta senere en gang, men jeg har hørt mye bra musikk i det siste. Og så har jeg også plukket opp litt norsk rock, og satt opp en veldig, veldig, veldig lang liste. Ja, og den ble kjempelang. Det er så mye. Kan vi bare ta en sånn liten hyllest til alle de der rockbandene der ute? Altså, nå, vi skal definere det litt mer etterpå, men vi tenker jo ganske breit på rock. Men alle disse bandene som jeg garantert bruker, litt sånn som vi holder på med vår superpopulære podcast, bruker jeg penger av egen lomme for å få lov til å få denne musikken ut til folket, og som brenner for dette, og som leverer dette. Og dere er så mange, og dere er så gode, så jeg gir en sånn liten applaus innledningsvis for alle disse fantastiske bandene. Ja, nå glemte vi å ha med en, vi skal ha med en sånn en. Det sa jeg ikke noe med, der var den. For som vi snakket om rett før sending her, vi to, Frode, så det vet jo ikke de andre, men at hvis vi begynte å si hvor mange er du egentlig har nevnt opp, og det er jo flere titals, og vi har jo bare skrapet da så vidt borti en ytterkant, altså hadde du spurt de som var mer inne i punk, så hadde du fått 100 til, de som er metal fått 100 til, de som er, så altså dette for en flora av deilige små blomsterband, altså. Ja, vi må jo gjenta det, vi vet jo ikke alt om musikk, selv om vi snakker om musikk, så kommer vi ikke her med noe fasit på noe som helst. Det er jo kun fra vår lille, smale verden, som vi plukker opp i våre strømmetjenester og konserter og festivaler. Så, hva vet vi? Ingenting. Vi håper at du ikke er for å få fakta og liksom fasiten på ting. Det gjør du ikke. Du får skitsnakk, forhåpentligvis trivelig skitsnakk.
Ja, for hvis vi hadde prøvd oss på noe annet, så hadde vi jo kalt Lars og Frode kommer med fakta om musikk, og den, det er ikke det vi har kalt oss. Nei, det har vi ikke. Yes, dagens tema. Jeg tenkte vi må gi litt kredd der, fordi i fjor høst, i august, jeg fant igjen det helt tilfellig, det grunnen til at vi har det temaet i dag er Ole Christian Gullvåg, lytter, jeg vet ikke om han lytter nå lenger, men han var lytter da, en bekjent, har podcast selv, interessert i musikk, og han sendte meg en DM, som det heter på Twitter, og som det heter i andre plasser, men på Twitter så skrev han, han skrøt jo av oss, det var veldig hyggelig, det må vi jo nevne, for da hører dere det, det er andre som skrøt av oss, ikke bare oss selv. Og han, men han hadde idé om at han synes det var fascinerende å høre om, om band som han ikke hørt om, men, og sjangre ikke minst, så han lurte på om kunne ikke vi snakke om sånn beste inngang til en sjanger, og det synes jeg var en god idé, for jeg har ikke notert det da, for jeg fikk jo så mye fanmail den tiden der, så det fikk ut med meg. Men nå har vi notert det, og så vreier vi litt på det. Og kanskje vi kommer til å gjøre noe senere at vi har østerisk svartmetall spesial. Det kan gå til. Men vi starter litt bredere. Vi starter på beste norske rock som vi synes har kommet de siste 10 årene. Og det vil si, Lars, sånn som vi har tenkt det, du kan få lov til å si hva vi tenker om rock, men jeg kan si at årsspennet her er, ok, de kan ha begynt før for 10 år siden, men liksom, de har gjort seg bemerket først og fremst de siste 10 årene da. Så du kan jo ha noen som har bare ikke vært suksessfull, eller det har ikke vært suksessfull en gang, det er ganske mange her som ikke har stor suksess, men at du har ikke gjort seg bemerket med, som band innen feltet før de siste 10 årene. Ikke sant, og jeg, siste 10 årene, jeg måtte jo tenke, det er jo 2012. Jeg fikk mitt første barn i 2010, gifta meg i 2011, fikk et barn til i 2013, skilte meg i 2017. Det er ganske mye som har skjedd de 10 årene, så jeg har ikke vært helt oppdatert på musikkfronten hele veien, så veldig mye har jeg finnet ut av, som jeg har sagt før, de siste 5 årene, etter at jeg ble fri fra alle disse lenkene, og kom ut til folk igjen, og begynte å høre på masse musikk og gå på konsert og sånn. Så for meg så er alt trist på en gang, det der. Ja, mest fint, la det ikke være noe tvil om det, men alt er jo nytt for meg, selv om jeg, og så begynte jeg å gå på internett, så, hæ, faen, begynte de 2007? Hæ? Verst hørt! Ja, men i apropos rock, vi har tenkt fryktelig breit. Vi har inkludert, her er ingen ekskludert, for å si det sånn, her er metallhodene, her har vi rapprocken, her har vi den litt jassa artrocken, her har vi psykedele, altså her, vi har tenkt veldig breit. Punk, vær så god, dere er en del av rock, vi er ikke på sånn standard klassisk rock her, vi nevner i fleng det vi synes er bra, vi. Har du gitar som har litt sånn vreng i seg? Yes, du er rock. Jeg var faktisk inne på et band som jeg ikke har tatt med, for det ble litt for pop, men Veps, som jeg har blitt veldig, veldig glad i de siste par årene, og det fant jeg ut, nei, det er sånn indie-pop, da er vi på poppen, men det var ikke langt unna, det var rett før jeg smalt inn her. Ja, for det der sjangeroppdelingene, de er vanskelige, og det gir jo ikke mening bestandig, det vil jeg jo påstå. Og selv om jeg er glad i å båsette og sånne ting, så handler det jo mest om at jeg skal ha en forståelse for liksom, setting sammen i hodet mitt. Og det er jo ikke så viktig for Værmannsen å tenke på, ja, er det her egentlig indie-rock, eller indie-pop, eller tilhører det kanskje undersjangeren nordnorsk, viste indie-rock-pop som jo er en velkjent sjanger. Ja, det er jo fryktelig, det blir veldig smalt til slutt, altså, vi har snakket om det før, det var så lett i gamle dager, da hadde du liksom rock, det var noen sånn langåret slubbert der som på 50-60-tallet begynte å se litt annerledes ut, så hadde du med sånn klassisk jazz, og så hadde du jo swing, så var du ferdig med det på en måte. Nå skal alt deles, ikke sant? Men hva er poenget da? Altså, hvis du har terningen av 6 øyne, hvorfor skal du da alltid gi karakter opp til 10? Nei, for vi skal ha litt mer å gå på. Hva faen skal du ha mer å gå på da? Kan du ikke bare ha, går til 6, ferdig med det. 6 øyne, ja, men det er bare 4,5. Nei, det er da vi har et sånn halve poeng da. Nei, må ikke det. Trenger ikke å dele opp sjanger og undersjanger og ditt og det. Spill musikk og ha det greit, det er sånn jeg tenker. Jeg skjønner nesten analogien din, nesten.
Men det, Lars, vi, ja, vi har som sagt, vi har lange lister begge to. Men så er det jo sånn da, det her er vår episode nummer 27, tror jeg fanget ut. Gratulerer til oss. Takk. Jeg kunne nevnt hvor mange nedlastinger vi hadde det siste året, men det er å skryte for mye. Så det skal vi ikke gjøre. Men vi har jo... Jeg fikk noen tilbakemeldinger på den lille undersøkelsen vi har hatt gående og har gående, så bare gå inn og svare på den. At en av minustingene kan være at vi gjentar oss selv litt mye, at det blir litt de samme tingene. Hashtag Weezer, hashtag Pearl Jam, hashtag Graham Halen. Jeg tenker at okay, nå skal vi nevne noen artister som sannsynligvis ville ha blitt med på en lista her, mens vi har snakket litt for mye om. Så ja, de er ikke med i dag. Men de er veldig gode. Men de får meg låt eller to på den fantastiske spillelista over norsk rock vi skal lage i etterkant av episoden. Definitivt. Så don't worry, be happy. Her blir det god musikk, selv om de ikke hamner på en offisiell lista. Så, kan vi ikke... Jeg kan trolle litt gjennom de troller gjennom, det du egentlig ikke heter, men det var artig å si det. Vi troller gjennom, eller hva jeg brukte å si til å begynne med, som var så feil. Tyrre, ja. Ja, skal du tyrre gjennom en liste? Nei, men skal tyrre litt med lista mi. Jeg har snakket veldig mye om, og du har snakket veldig mye om, men du kan få lov til å nevne dem du har snakket mest om. En band som jeg ville hatt med, for eksempel Sweden, fantastisk powerpop. Kvelertak har vi snakket litt om. Vi har kanskje ikke snakket masse om det. Vi har ikke hatt noen kvelertak spesial, egentlig. Nei, jeg minns jeg sa det. Vi skal vel ha en kvelertak spesial en gang. Det har vi ikke hatt enda. Den skal vi ha. Det må vi ha. Kanskje han får kjent å være med her. Nå ble jeg litt usikker, faktisk. Men alle vet hvem kvelertak er. Så ja. Det er ikke sånn at vi har forbigått dem på noe vis. Så har vi Shevels, eller Shevels, som jeg har snakket en del om. Hardcore. Kan vi hoppe ned til Flight Mode, som jeg har snakket en god del om, norsk emo og indie-pop. Moron Police har jeg ytret min begeistring om tidlig på året her. Fantastisk prog-pop, som dessverre har hatt en litt sånn tragisk vei i år, siden trommeslageren død her i våres, nei, i vinter. Heldigvis ser jeg at det går fremover, da har jeg tenkt å jobbe videre. Og så kan jeg jo nevne The Good, The Bad and The Ugly, det har Mario snakket om. Ja, men de er så fantastisk gode, vet du. De har vært å nevne hele tiden. Ja. Lars, du kan jo ta resten. Du nevner jo band noe som jeg har snakket mye om, så... Vi har jo snakket mye om Spider God, våre helter, rock-lokomotiv-helter fra Midt-Norge. Vi har snakket masse om kombos, og nå sitter jo vel et stykke Fossvold gjøre med en kombos merchandise t-skjorte for de som ser oss på YouTube. Riktig. Så det er jo frekt, og den er herlig, en liten et lite gevær der altså. Og de har jo just kommet med en ny EP, det er bare å løpe ut og sjekke ut den altså, det er like bra som alltid. Vi har jo snakket mye om Bokassa, det er mye trønder her, skjønner jeg. Det er trønderlag det skjer. Det er på en måte Trondheim, den nye Bergensbølja, som jeg alltid har sagt. Honningbarna har vi jo, jeg har jo vært euforisk for ikke så mange episoder siden over og vært på Måkeskrik og sett Honningbarna, og nå er det bare en og en halv uke igjen til de kommer igjen til Sørlandet, og jeg skal stå og være euforisk igjen. The Dogs, jeg har jo klemt den majonestuba, det står The Dogs på så tom at det kanskje ikke er så mye mer å si. Likevel skal jeg nok få inn en god lenke her etterpå, ta det helt med ro. Oslo S, Erlend Ropstad, som fra 2019 ble rockehelt, frem til det var han en litt sånn halvdøl pianoballad singer-songwriter-fyr, og så plutselig så ble han bare en totalt rockehelt fra 2019 utover, fra Brenn siste brevet. Gringo Bandido, fjorårets beste album i Lars Berg Holtan sin verden med Chief Police, de har vi snakket en del om. P og Slekta, onkel altså, har jeg snakket en del om, og ikke minst Pil og Bue, mitt absolutt nye favorittband. Alle disse synes vi selv vi har snakket så mye om at de fortjener all kredd, men vi må løfte fram litt andre på denne dagens liste. Det er riktig. Det er andre som fortjener å få litt lys på seg nå, så nå fikk de litt sånn sidelys.
Ok. Sidelys. Sidelys er også bekjent begrep. Nei, et kjent begrep. Lars, du kan få lov til å begynne som vanlig. Vi har jo en kontrakt, vi, på at, du var jo på, ja. Ja, det har skjedd siden sist, det kan jeg nevne, bare for å spole litt tilbake. Jeg var på sånn podcast, kallet en slags foredrag om podcast her i Trondheim. Jeg er jo kommunikasjonsrådgiver til daglig, jeg er medlem av kommunikasjonsforeningen. Kan gå og sjekke litt sånn kule ting. Og da var det en Kai fra Sintef som har en podcast som heter Smart Forklart. Han jobbet i NRK før. Han snakket om hvordan han laget podcast og hvordan han begynte like før oss, Lars. Han har nå passert 300 000 nedlastninger. Kan vel røpe såpass at det ligger litt i forkant av det vi har gjort? Men så har vi ikke en av Europas største forskningsinstitutt i ryggen heller da. Det skal ses. Men det var veldig bra, og han bekreftet ganske mye for meg om det å lage podcast. Hold det smalt, hold det på nisje, så vi burde egentlig gått for østerisk post-black metal. Egentlig. Kanskje. Og så, snakket han om det her med å gjøre det nedpå. Ha en god samtale rundt det. Ha det trivelig. Og det tok jeg veldig til meg. Og så har jeg glemt egentlig poenget jeg skulle si, som han snakket om. Så nå har jeg mistet det. Du sa noe om en kontrakt, var sånn ja, du kom kontrakten. Inn på det? Ja, takk. Derfor vi er to, Lars. Kontrakten, du har en kontrakt med lytterne dine. Den står ikke noe plass, men den er stilltidende. Og vår kontrakt, Lars, med lytterne våre, det er... Vi er to fyra i midten av 40-årene, ok, en av oss er litt nærmere 50-årene, som snakker jo først og fremst om gitarbasert musikk. Vi prøver ikke å komme med for mye fakta. Vi prøver å holde det jovialt og positivt, ikke snakke for mye dritt, og ikke være for musikknerdete og ovenfra ned. Og så har vi noen segment inni her som går på litt samme måten. Det er kontrakten, og kontrakten sier at folkets mann, han begynner alltid med lista. Og da begynner folkets mann med noe veldig, veldig folkelig da, nemlig Chemtrails Oslo. Det er jo så folkelig. Det er jo så folkelig som det kan få blitt. Bare vent, Lars. Bare vent. Ja. Og Chemtrails Oslo har jeg nevnt før, fordi at de varmet jo opp for The Dogs her i et års tid siden kanskje, eller et halvt års tid siden i Kristiansand. Jeg fikk aldri sett Chemtrails Oslo, men da fanget de min oppmerksomhet. Så da hørte jeg på plata de kom i fjor, som het 4chan Meth Rock, og nå har de akkurat kommet med en ny plate, som heter LGBT ADHD MDMA. Bra titel. Det er ikke mulig å vite hvem disse folka er. De går med masker på scenen. De er en slags Slipknot fra Vågsbygd i Kristiansand. Det er i hvert fall det de offisielt går ut med. De har jo en tendens til å kun spille der The Dogs er samtidig. Kan, og det er en stemme som høres, jeg vet ikke, jeg har ikke sett de live, jeg bare konstaterer at en del av titlene, en del av humoren, musikkstilen, kan jo minne, det er, vi er jo inne i garasjens verden, og i rockeverden, og med titler som Ape Rape, flydde inn i fidda di, Cancer Culture, Cockface, Wonder How Karen's Doing, 9-11 Cock, og så videre, så kan det jo hende at det står noen bak her som synes sånt er veldig morsomt. Jeg skal ikke påstå noen ting, men det er ikke fakta. Det er ikke faktabasert i det hele tatt, og her aner jeg faktisk ikke. Jeg vil ikke vite. Jeg synes det er gøy at noen står bak en maske, spiller, at jeg ikke aner hvem de er, at de gir ut sinnsvagt bra knaller, de kaller det selv altså de kaller jo stilen sin 4chan meth rock, så vet jeg ikke om det er en godkjent stil der ute i stiluniverset, men det er i garage, punk, litt hardcore, altså det er i den gryta der som du også finner for eksempel The Dogs, og det er veldig, veldig bra, masse humor, knallhardt, låter på alt fra 50 sekunder til, hvis de drar ordentlig på, så bikker de i 2 minutter, kanskje nærmer seg 3, stort sett 1-1.30, bang, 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 nydelig, og de fortjener all oppmerksomhet de kan få.
Jeg så de opptrådde på Lødderock. Det en sånn der, det hun der, hun som vant nesten, eller vant hun, den der idol, hun fra Vennesla, vet du. Ja, ja, Jorunn. Jorunn, hun og samboeren, det noen sånn wakeboard-trekk borte i Arendal, Lillesand, Froland, traktene, et eller annet. Der opptrådde jo Pocassa, The Dogs, og selvfølgelig Chemtrails Oslo. Helt tilfeldig der også at de dukket på samme plassen. Så det jo livet de, at de spiller live, men de spiller nok sannsynligvis ikke live på et annet sted enn The Dogs gjør samme helg. I don't know. Jeg skal gå inn på allmusic.com og sjekke om den sjangeren eksisterer. ja. Du vet jo aldri. Jeg har jo ikke, jeg tror faktisk jeg har glemt å høre på Chemtrails Oslo. Ja, og de består jo av, bare for å si det, Belle Bellesen, Crime Crimesen, Femmeren Femmeren og Mirko Mirkovic. Jeg synes sånn det gøy, altså. Det jo noe kjent med måten å gjøre det på. Det må jeg jo si. Uten at vi skal gå inn i den hagen. Ja, men sjekk ut Chemtrails Oslo. Det er verdt det hvis du sånn som meg liker garasjens verden med rockefolk inni. Skulle tro du hadde manus, Lars. For jeg husker han Sintef-karen snakket om at han hadde bare manus når han gjorde podcast. Det har jo vi fint lite av. Faktisk. I dag hadde jeg, skal vi si, manuset på Chemtrails Oslo, var at det står Chemtrails Oslo på arket mitt, sånn at jeg skulle huske å prate om det. Ja. Jeg kan røpe såpass at introen i dag var manus. Det var bare for at jeg skal huske å prøve at vi må huske å gjenta litt hvem vi er, for det kan jo hende at det en og en halv nye lytter i dag. Så da må vi se hvem er vi. Ja, ja. Ja. Du, jeg stygt redd, for jeg kommer sikkert til å klare å snakke, Lars. Det pleier ikke å være et problem. Men sånn fakta, jeg har ikke, vi har jo bestemt oss for at vi skal slutte litt med Wikipediaen. Ikke bry oss så mye om det, for det ikke så veldig interessant, tror vi. Så jeg vet ikke så mye om dem. Nummer fem. Men det her er definitivt det minst folkelige i dag, da. Det er fra Mo i Rana, såpass vet jeg, Vredehammer. Norsk black metal, som jeg oppdaget for alvor for et par år siden, med albumet Vipers, eller noe sånt. Jeg husker ikke, så vi ikke så opptatt av fakta. Det er jo black metal. Det er med sånn ordentlig, tjukk, deilig lyd. Og så begynte jeg med noen greier på siste albumet, som var synt, og det er jo ikke alle som liker. Så de har en litt sånn voldsom synt som går innimellom. Og det er jo smak og behag, fordi Du skiller jo litt med folk da, men jeg synes det funker, og jeg synes det drittøft. Veldig feit lyd, black metal har jo ikke historisk sett hatt, i hvert fall ikke norsk black metal, hatt god lyd. Jeg har ikke vært opptatt av det, det skal høres ut som det ligger en liten Walkman med noen hodetelefoner inni en blikkboks, og så er det det som er, og så tar jeg opp med en mikrofon som henger i taket. Det som høres ut. Det skal gå et bilde høre. Men så det sånne gamle black metal album som er som alle hyller fra 90-tallet, da ble jeg litt sånn, ja, det er sikkert bra det der, men jeg klarer ikke det der kvesen som ligger inne i boksen der. Der. Så derfor jeg setter pris på god lyd. Gi meg god lyd. Det er den aller, aller beste forklaringen på norsk black metal noensinne. Det ender opp med at sånn syvende far i huset henger i horn og knirker i en blikkboks. Det er fantastisk. Og så er det jo, nå er det jo syvende fedre i huset som henger på veggen og ser ned på alle nye musikken som kommer seg. Det er ikke black metal. Ja da, svart metall der. Nei, men Vredehammer, kjempebra band. Kult. Jeg vet jo ikke om er det inngangen til black metal? Nei, da tror jeg du går for Satyricon eller noe sånt. Det er sånn grey stepping stone, tenker jeg. Det er litt for meg gode gamle dager. For de er jo litt mer sånn, hei, vi spiller black metal, vi ser litt skummel ut, men vi lager jo vin, har det gøy. Ikke sant?
Nei, jeg har ikke mer å si om Vrede Dommer. Det har jeg som nummer 5. Er du nysgjerrig, gå og sjekk det ut. Jeg vil legge, eller legge den låta som jeg føler ikke skremmer flest inn i spillelista. Den kommer til å bryte litt med resten, men sånn er det bare. Der, ja. Da er det hosta ferdig. Jeg prøvde å mute. Ja. Din nummer 4, Lars. Du, når vi er inne i den harde verden, Frode, for det passer litt fint. Jeg skal inn i metallet nå, jeg også. Jeg skal til Sibir. Og Sibir har ikke gitt ut noe siden 2019, men jeg følger de på Facebook og Instagram og de, og det kommer stadig sånn, nå skal vi spille der og møte opp der og sånt noe, så her, de er i liv i. Og jeg må innrømme, jeg kan ikke så mye om Sibir. Og her har man evolusjonen, den musikalske evolusjonen til Lars Berg Holtan. I 2018 hørte jeg Sibir, eller så jeg Sibir, live på Måkeskrik. Igjen, gratis reklame til en av de triveligste festivalene i Norges land. Det var egentlig et band som het, nå har jeg finnet fram en gammel sånn plakat for Måkeskrik, Korrupt, som jeg egentlig gledet meg mest til den dagen. Korrupt er vel et lokalt Kristiansands punk hardcore et eller annet som jeg gleder meg til. Jeg var ikke så ivrig på Sibir egentlig etter å ha sittet og hørt på det. Jeg synes det var litt hardt, det var så veldig hardt. Nå synes jeg jo ikke det er hardt i det hele tatt, så det har skjedd veldig mye på den hardhetsfronten, sånn som Frode har snakket om før. Du må bare utsette deg litt sånn gradvis for dette, og så liker du det med bare mer og mer. Men Sibir blåste meg overrende den fredagskvelden i Kristiansand. Og da ble jeg fan, da. Det er ikke mer å si om det. Og Sibir er jo, hva skal man si da, det er jo metal, ekte, deilig metal, litt sånn hardt og litt sånn grovlevokal, og men samtidig melodisk, sånn at det er da jeg liker det, når du har den melodiøse der, og en fantastisk live setup der med, altså et band som kommer på scenen og bare sånn litt sånn ettermiddagstrøtt, de spilte jo litt tidlig, ikke sant? Du kjenner jo til det, sol, øl, folk møter, så kommer de bare på scenen og så bare, fuck you, vi skal bare ta dere, og vokalist med langt hår som slenger på det, og kjekk som dagen er lang, vet du, så det er jo sånn italiensk fotballspiller som plutselig er metalmonster. Nydelig. Så jeg har ikke så mye mer å si om Sibir. De har gitt ut par plater som er verdt å sjekke ut, med låttitler som Bekmørke, med sånn to tødler over O-en selvfølgelig. Men bare sjekk ut. Kan ikke si at jeg synes det ene er bedre enn det andre. Ofte setter jeg bare på Unnskyld, Sibir. Jeg setter ofte bare på den mest populære sangen, og så lar jeg bare den gå nedover det. Så jeg har ikke noe forhold til hvem av albumet som er bra og dårlig. Jeg bare hører på Sibir fra tid til annen, og passer godt i bil når jeg skal kjøre for fort. Jeg synes det er veldig fint at du nevner Sibir. Dem har jeg jo på lista mi. Veldig bra band. Og så kan jeg også, da får jeg sjansen til å nevne at ja, jeg er faktisk på hils med vokalisten, sånn som et annet band du nevner. han sang i et band som heter Jack Dalton her i Trondheim, i Gamle Der, som er også veldig ordentlig. Litt mildere, ikke så hardt som Sibir. Så veldig bra vokalist, veldig bra musikk, men det er jo ikke for... Det er ikke værmannsen musikk det her, det må jeg være lov til å si det. At, ikke byen på Sibir hvis du skal inn i metal, for eksempel. Nei, for du kan mer om metal enn meg. Hvor hardt er det? Det er jo ikke det mildeste, det er jeg helt enig med deg. Det er jo, men og som sagt, jeg synes det var for hardt egentlig når jeg begynte å høre på det, helt til jeg da så de live og skjønte, eller ble forelsket. Og du vet, når jeg er forelsket, da tolererer du litt mer, så da torte jeg på en måte også utforske de litt videre sånn etterkant, og så har de bare blitt der. Rett og slett. Ja, det er vel... Jeg husker ikke akkurat hvordan det blir, altså hvordan skal jeg legge det hen, de er jo litt sånn, det er jo litt sånn rølperock-aktig også, oppi det hele, så at sånn sett så er det jo innenfor, men altså, du vil jo ikke spente for svigermor, liksom. Men der er vi ikke. Nei. Bra anbefaling, for Guds skyld, kjør på, altså jeg har Vrede Dommer, det er mye verre. Har du muligheten til å gå og se det live, så er det også en hard anbefaling om det. Ja,
supert det. Kjempebra. La oss rode ned litt da, med et band som jeg har nevnt så vidt i en av de første episoderne vi laget i fjor sommer. Onslow, eller Onslow, jeg vet ikke akkurat hvordan de uttaler det. Jeg kan ikke folk ikke leke så mye med bokstavene, så vi blir forvirret. Det er litt sånn, det er litt sånn shivels, hva er det? Og de liker sikkert å si, hei, du får bare gjette da. Onslow, det skrives O-N-S-L-O-W. Så. Ja, altså jeg trodde jo lenge når jeg, fordi at du vet hvordan det er når du leser så du kan jo bytte ut alle bokstavene midt i et ord fordi at du leser og så kjenner du på en måte igjen ordet ja. Jeg trodde jo lenge at det var den hashtag Oslolov ja, eller Oslov ja. Ja, men, altså, fordi at jeg bare leste det som det ja. Så jeg også sliter kan folk slutte ja, kan folk bare kalle bandene sine noe ordentlig ikke lek så mye. Ikke vær så kreativ, va. Nei, ikke. Vær litt mer konservative. Gjør det ordentlig. Bruk et vanlig ord. Ikke gjør som brenn og skriv liten B og så punktum etterpå. Det blir feil. Det blir gærent i hodet mitt. Beklager, nå sporer jeg. Vær så god, Onslow. Her er kontrakten vi sporer av. Onslow, fra Trondheim, de er faktisk... de er et powerpop-band. Men ganske mye sånn pop-punk bakom, spesielt på gitarbruken. Så det innmellom trøkker det ganske hardt, men først og fremst er det powerpop. Og så har de en veldig, veldig fin vokalist, kvinnelig vokalist. Husker ikke navnet på noen av dem, men hun har en veldig sånn gjenkjennelig stemme. Og det er så stas, synes jeg, når du har vokalister som har ordentlig sånn særpreg, og som altså, du får sånn identitet med en gang du må jo ikke ha det men det er så altså, jeg kan kjenne igjen den stemmen hvor som helst nå vet jeg at det er det bandet og hvis du bytter band så kommer jeg til å tenke på at det er det bandet fortsatt, eller hvis du blir solartist så er det hun ikke sant så, og har en veldig sånn, og en sånn litt sånn insisterende stemme. Jeg satt på bussen og hørte på og tenkte at ja, det er litt sånn insisterende, uten at det er sånn overdreven eller aggressivt. Det er liksom bare, sånn er saken. Synging. Eller i en kvalitet til stemmen da. Mm-hmm. Ikke hva å synge, eller hvordan. Altså det er bare, i stemmen så er det en sånn, sånn er det. Og det gir en sånn autoritet og litt sånn styrke i det da. Og det bærer sangene og melodiene veldig godt, synes jeg. Og det er jo litt sånn old school, det slekter jo litt borti emoen, det er jo lov til å si det, det har litt sånne ting å si, men det er først og fremst kanskje leke med 90-tallet indie rocken mer, må det gå an å si. Et fint band, gitt ut sitt første album i år, debutalbumet kom i år, så de har jo ikke drevet på i mange år, og blitt, de har liksom, det er to år tror jeg de har holdt på, hadde en EP i fjor, debutalbum i år, veldig bra, og jeg gleder meg til, jeg håper at de fortsetter å utvikle seg. For jeg har sånne type band som det her, de dukker ofte opp, gir ut i plate en EP, kanskje plate det, og så forsvinner de, fordi at livet, eller det er ikke nok etterspørsel etter den type musikk. Jeg synes det er så synd at sånne gode band som også har fokus på gode melodier, og altså, helt tydelig har låtskrivertalent, men så er liksom ikke den type band man vil høre, fordi at det kanskje ikke er nok identitet i forhold til den ene eller andre veien. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Og det er trist, for det er utallige sånne, og spesielt norske band, for det er dem du møter oftest i Norge, når du ser det på festivalet. De bare, åja, hvor var det av dem? Åja, dem har jeg glemt. Det er synd. Høy kvalitet. Så gå og se Onslow, jeg aner ikke om de er bra live eller ikke, men jeg håper det fortsetter. De har blitt spilt en del på P13, vet jeg, så det er jo hyggelig. Denne likte jeg godt, Frode, og det er vel som du sier, den toucher inn i om emoen, og du la meg til i en sånn Facebook-gruppe hashtag emo tirsdag er ikke den heter, og der er jeg ganske sikker på at det legges ut ganske ofte om de på den, sånn at noen som er medlem der, som er, og har vært med i diverse andre band. Trommelsen for eksempel har vært med i mange sånne emo-aktige band. Youth Pictures of Florence Henderson, fantastisk sånn emo-prog-aktig band. Det bør alle sjekke ut. Veldig mye fint.
Ja, men nå leverer vi godt, synes jeg. Og fra da den litt sånn kunstneriske yttersiden der, så skal vi rett inn I litt mer sånn rullende, deilig stonerock, litt psykedela kanskje, bluesrock med The Devil and the Almighty Blues. Oh yeah. Oh yeah, de har jo som band, ikke sånn alt for gamle, skal vi, hvor lenge har de holdt på, tror du? 2015 eller noe sånt nå, kan det stemme? Bare google mens vi sitter her, det går. Ja, men jo, men nå, jeg fant det nå, jeg hadde googlet det litt på forhånd. De ga ut debutalbumet I hvert fall rundt I 2015-traktene, og så kom de med, og det var jo selvtitulert, The Devil and the Almighty Blues, og så kom jo Hey Spider God, så kom nummer to, I 2017, og nå kom tre. Men de har brukt to som I sånn fingre to. og så har de skrevet tre med bokstaver rett på. Tre. Okay. Det likte jeg. Det var godt grep. Så da ble det ikke helt Spider God likevel. Nei. Eller var det Bronx? Bronx. Som har Bronx, ja. Også samme ulla. Uansett, I The Devil and the Almighty Blues så skjuler seg folk som veldig, veldig, veldig flinke til å spille musikk. Du har gamle Goomen-folk, du har jo han Kenneth Simonsen fra, som jo I The Dogs, du har jo Torge Valdemar står jo der og gitarhelt. Så det jo ikke noen, det jo ikke et sånt up-and-coming unge får der. Her det noen eldre herremenn, eller menn I sin beste alder, som trommer seg sammen og et slags superband. Og jeg måtte inn på internettbaserte Facebook-tjenesten, og se, de jo faktisk just nu på vei ut I Europa, og skal spille Tyskland selvfølgelig. Det jo veldig, veldig sånn tysk. Det jo, og de si hei, som du, de sitter jo og koser seg med norsk stoner og rockmusikk, og Spider God jo store nedover I Tyskertland, og så videre. Jeg jo veldig, veldig glad, jeg da, I denne rullende, litt tunge, drivende rocken med litt sånn blues, stoner elementene. Vi har snakket om det før, jeg har jo nevnt The Devil and the Almighty Blues tidligere også, som en sånn bisetning når jeg pratet om Torga Valdemar, blant annet. Jeg synes jo The Devil and the Almighty Blues hukker av på stort sett de absolutt alle knaggene jeg har på hva et deilig rullende rock'n'roll-orkester skal gjøre. De skal få meg glad, og de skal få meg inn I en sånn modus, da du trenger ikke å synge så ofte, men han synger dritbra, han vokalisten da. Aner ikke hva han heter. Vi ikke faktabasert I det hele tatt. Det en mann som synger. Dritkult. Og for musikken bare prater av seg selv, og der han godeste, eller der de godeste gutta I Chemtrails Oslo kjører halvminutts låter, så kjører vi her mer de 8, 9, 10, 12 minutters låtene, som et album 5-6 sanger, og så har du spilt en time likevel. Så jeg bare elsker det. Jeg synes alle platene til The Devil and the Almighty Blues djevelsk gode. Så jeg skal ikke si at det ene bedre enn andre, men jeg gleder meg til de kanskje en vakker dag på sin vei til Tyskland, stopper innom Sørlandet og spiller en konsert her, for da skal jeg gå og se på dem, for det tror jeg kan være veldig, veldig bra. Og da passer det best på en litt sånn mørk buleaktig. Jeg skal ikke inn på noe, de skal ikke inn på noe sånn kulturhus snobberi. Dette noe sånn mørkt deilig bule der det egentlig burde vært lov å røyke, selv om jeg ikke røyker. Ja, det jeg kom på da, når du nevnte bandet, så tenkte jeg har jo faktisk nesten ikke hørt på det bandet, selv om jeg har visst om dem kjempelenge, så tenkte jeg der har du en sånn klassisk. Ja, hva har skjedd der? Det et band jeg kan like, det hører jeg jo, og jeg mener å huske at jeg likte det også. Men jeg har bare glemt å høre på det. Så det rart hvordan det skjer. Så jeg må passe på å få meg med det når vi legger spillista nå, at jeg må høre på dem igjen. Jeg bare innbiller meg at jeg har tenkt på en sånn, minner ikke dem litt om bandet Orango, som en sånn fra Oslo, som også en sånn Nei, men kanskje litt mer sånn utadvendt rockerband på et vis. Ja, nå går jeg I feil retning, merker jeg. Jeg skal trekke meg tilbake. Så skal jeg se om jeg kan legge Orango inn I spillelista, for de står på liksom, boblelista mi. Så vi kan se om det stemmer. Jeg aner ikke om jeg har rett.
Nej, och det är ju det som är spännande och det är ju det och de där ja men var ikke de ganska lika de eller jag fan så jag de en gång eller så det är ju jättegøy det är ju fantastiskt nej de är inte lika det helt att. Okej, okay, grett. Ja ja. Men bra band. For Orango spiller jeg jo ska-punk. Ja, det gjør han ikke. Men, nei, ja. Det vet jeg. Ja. Bang. Så det var min kommentar. Stoler på at det dritbra. Ja, det, og det kan folk bekrefte. Det dritbra. Folket kan også bekrefte at de selger sannsynligvis ingenting, men de veldig gode. Kvalitet over kvantitet, any day for folket. Yes. Herlig. Da skal vi definitivt over til et band som heller ikke selv som hakka møkk, det jeg ganske sikker på. Også Trondheims band. Jeg har to Trondheims baserte band i dag. Vi skal til det mildt fantastiske skal vi kalle dem? Hva skal vi kalle dem? De spiller jo skatepunk egentlig. Sånn god gammeldags Nittertars skatepunk. Veldig inspirert av propagandi, for eksempel. Og det heter, bandet heter Antilam Front. Åh! Antilam Front da. Hva tenker du når du hører en titel? Jo, du tenker, hva betyr det? Antilam. Det betyr jo så sagt, når vi bruker uttrykket lam, å være lam. Herregud, ikke være så lam da. Men skal man si det I 2022 da? Skal man si det som en sammen sier? Ikke være, og du så døv. Men det jo sånne ting Antilam Front opptatt av, at jo, fader heller, vi har lov til å si hva akkurat vi vil. Fordelen med det å si du døv, det vil jo ikke de døve høre, så de får jo aldri med seg det. Så det lov å si faktisk. Hvis de ikke leser på munnen da. Digresjon, takk. Antilam Front, de spiller jo melodisk skatepunk. Og så det lov til å si at de ikke lite frekke I tonen. De tar tekstene deres, jo egentlig, bortsett fra det musikalske, som veldig gøy og fint og kult og tøft, på helt riktig måte. De spiller skatepunk på helt riktig måte, hvis du skjønner hva jeg mener. Det, alt det korrekt. Så jo tekstene, de på trøndersk, og det tekster som definitivt tar et lite oppgjør med de her... både politisk korrekthet, folk som veldig opptatt av politisk korrekthet, som ikke det, og som veldig dobbelt moralistisk, føler jeg. Det, de tar oppgjør med idioter I samfunnet, rett og slett. For eksempel, la meg ta noen sitat fra noen låter. En setning, etter oljen skal vi leve av å misforstå med vilje. Ikke det bra sagt? Det kjempegøy! Det litt sånn den stilen der. Og så har vi fra kanskje bandets beste låt. Det ikke noe som heter Dverg. Ikke kødd med influensa, sønnen min var nettopp syk. Lå til sengs I 4 dager, det var slitsomt, kan du tro. Tuller du med polio, så klikker det for meg, for oldefaren min måtte gå med krykka. Men du må gjerne vits om AIDS, for jeg har ikke noe særlig til overs for homsa, og man skal være rimelig humørløs for å ikke kunne knise av Ebola. Og det synges med en deilig melodi under, og det som litt sånn artig med dem, at de tar ofte, de synger liksom på vegne av idiotene. Altså, ja, ja. Og virkelig synliggjør dobbeltmoralismen og idiotskapet I det norske samfunnet. Da. Som bare, noen ganger så jeg bare står med fy faen så tatt på kornet, og fy faen så artig det her var. Unnskyld uttrykket. Men jeg gikk på NRK, så jeg kan si fy faen. Nei, Antilam Front, de har jo også skjorte av et sted. Fine folk, gjør meg bra. Virkelig pro-vitenskap, for å si det sånn. Det jo en par stykker der, vet jeg, som både jobber med litt sånn i de baner, og som opptatt av å formidle vitenskap, så det tydelig at de har en litt sånn ganske le av å høre på folk som litt sånn antivitenskap, da, for å si det sånn. Ja, ja, ja. Det alltid deilig. Jeg jobber jo på NTNU, så det veldig godt å få litt sånn fuck it, altså. Her faktisk sannheten. Du kan mene hva du vil, du kan si hva du vil, men det du sier nå bare bullshit. Du har ikke noe å komme med. Der du inne på det. Alle, absolutt alle, har retten til sin egen mening, men de har ikke retten til sine egne fakta.
Nettopp. Takk. Ferdig snakket. Vær så god. Bra sagt. Det kunne vært en sangtekst. Det det nok, kanskje. Jeg vet ikke. Den skal jeg skrive også, faktisk. Anti-landfront. Kjør på. Kjør. Trøndersk etbank på med politisk ukorrekthet. Kjør. Jeg følger jo litt sånn ymse ting på både Instagrammen og Facebooken. Jeg, både som privatpersonen og via Lars og Frode snakker om musikk, som alle bør sjekke ut på både Instagram og Facebook for øvrig. Og da jo Antilandfront et av de panna som dukker opp i, jeg husker ikke om jeg følger de sånn direkte, eller om det bare at alle andre har vært på konsert med de eller sånt noe, så de har jeg også sjekket så vidt ut, men det også et sånt, hvorfor har jeg ikke hørt mer på de? Jeg har liksom hørt på de, hørt litt, og så forsvinner de ut, og så har jeg glemt å høre på de, men det absolutt noe som jeg må sette på. Jeg veldig glad i veldig mye annet trøndersk, så da kan jeg jo like godt like de jev. Du kan jo begynne her, hvis du skal ha trøndersk musikk på trøndersk, framfor de old school greiene som ikke trenger å nevne med navn. Nei, for jeg jo veldig glad i Shand. Det liksom den nye vinen, synes jeg da. Ja, det vet vi alle. Og det og Nickelback. Det kommer jeg til å høre i hver episode. Ja, det jo gøy da. Det jo kjempegøy. Altså alle band som jeg nevner her bør jo sende inn en klage til noen og si at vi vil ikke bli anbefalt av mannen som nevnte det unevnelige. Og all respekt for dere som liker Nickelback. Du er din nummer to, Lars, som jeg synes er veldig gøy å si. Det er veldig gøy, og da skal jeg spore av med en gang selvfølgelig og si at en av de store gledene med å vokse opp i Sandefjord, det var jo at vi hadde tre TV-kanaler. Vi hadde NRK, vi hadde SVT 1 og SVT 2. Og på Svensk TV 1 og Svensk TV 2 så var de alltid så gode til å reklamere, ja, nu i etten så blir det Dagsnytt, mens i tvåen så blir det sport. Og det var jo alltid like gøy. Og det fniser jeg fortsatt av den dag i dag, at det er så, så gøy og så barnslig samtidig. For på norsk vil det bli i eneren så vil det bli, og i toeren så blir det. Ja. I kveld i tvåen, fotbollsmatch, og det var voldsomt. Men det er ikke det vi skal snakke om nå, Frode. Nå beklager jeg at jeg sklei ut, og du snakket litt om tekst, og da skal vi ta det helt ned til et band som ikke driver med sånn tulleri med tekst. Det er et instrumentalband, og de kaller seg selv for Spurv. Nå er vi inne i den delen av det ikke-faktabaserte programmet som er helt på tynn is. Holder Spurv på ennå eller ikke? Aner ikke. Siste Facebook-oppdatering er et par år siden. Kan jo hende at de har lagt ned. Kan godt hende koronaen bare tok de litt og at de er i pause. Jeg så de på Måkeskrik i 2019 for et år det var. Bob Hund, Good Mad Søgli, Hemmelig Sekt, Girl in Red, Hjerteslag, Spurv. Og Spurv var ikke noe jeg hadde hørt på før jeg kom på, festivalen. Spurv var et av de bandene som dere har sett i en promovideo fra i fjor, tenker jeg, som jeg gikk rett til merchboden etter konserten og kjøpte en Spurv-t-skjorte. Det var to grunner til det. Første grunnen var at konserten var så fette nice, som de sier oppe på Finnmarken. Og nummer to var at den t-skjorta oppfyller alle krav til en god merchandise-t-skjorte. Enkelt, ikke masse sånne der josserier, sånn Iron Maiden med 270 tegninger av han der karen og alt det. Litt sånn som kombostert som du sitter med, Frode. Enkelt design, få fram bandnavnet, ferdig snakket, gidder ikke å ha det der helskottens ræleriet. Nå høres det ut som jeg kom med sånn ukas sinna gammel Gretten Gubbe påstand. Jeg gjør ikke det, men Spurv, de skriver med løkkeskrift. Spurv, ferdig. Mm. Ikke noe mer. Spurv, hva er det for noe? Nei, jeg aner ikke hva slags musikk det er. Det er, de høres veldig flinke ser ut, for på den der siste plata som var den de da spilte mest på, som heter Myra fra 2018, på den festivalen i 2019, så begynner jo den første låta. Den begynner jo med en trommis som høres ut som han er i utakt med alt annet her i verden. Men så detter likevel på plass. Ja. Og så blir det rock, og så har de en mann på trombone. Det er veldig gøy, at et rockeband, sånn ekte, det er sånn flytende drømmerock, men hardt på en måte, men sart samtidig, uten denne vokalen, det er så musikken på en måte. Det høres ut som utdannet folk, Lars.
Ja, det, jeg mistenker at jeg er jækla utdannet, at de er sånn ekte flinkiser. Ja, ja, ja. Og så er det, de skal ha, nå drar jeg frem albumet Myra, de har, og det er terningkast 6 hele veien til banken, fordi at de kjører, siden ikke de har noe tekst, så har hver låt en titel, der titlene til sammen er et dikt. Oh ja, det er dem, ja. Nå kjenner jeg hvor, ja, og da må jeg bare si det diktet da, som er plata Myra. Et løfte i fall, og ny skog bæres frem. Fra dypet under stenen hviler bekkene sang. Et blekt lys lyder fra myrtempelet. Den gamle stemme brister. Allting får sin ende, også natten. Det er jo vakkert. Ja, det var fint. Det er jo ufattelig vakkert. Så hvis det er liv i spurv, eller noen kjenner spurv, eller kjenner noen som kjenner spurv, gi meg gjerne en DM, slide in my DM, og si ifra, for da vil jeg gjerne på spurvkonserten. Hvis de har lagt opp, så gi meg beskjed om det også, for da skal jeg ta en gravøl, for spurv er et band jeg har hørt veldig mye på siden 2019. De har gitt ut 3 album, og... Du, når jeg gikk inn her nå, så ser jeg at de har kommet med noe tjafs nå i 2022 på EP og single, så kanskje det er noe likevel. Live! Og så nå holdt du på å gå i Wikipedia-fella, Lars, men la oss trekke oss tilbake fra Wikipediaen. Ja. De er aktuelle. De er aktuelle! Og det var Tidal som redda meg nå, for nå gikk jeg inn på Tidal. Ja, ah, ok. Og ja, der ligger 2022, og de har gått med hus forbi, faktisk. Oi, oi, oi. Det beklager jeg til spurv. Da er det liv, da er det liv laget Spurv for Presidents. Men de er norske, han er de er norske, altså, ja. Selvfølgelig ja, så sagt jeg fikk sånn idé at de heter for Spurv ja, for det ja, det har vært veldig rart men det er klart, nei, litt men... de er ikke så hvis de har vært engelsk, de er ikke så gode i norsk at de kommer med gamle stemmer. Nei, vet du hva nå satte jeg på det som og dette er jo de nye strømmetjenestenes ulempe det var ikke spurv, det var ikke norske spurv det var noen danske popspurv som har sniket seg inn, og da må jeg gjøre som jeg sa etter at jeg hadde vært i Pearl Jam land i Berlin, sammen med Paul, som jobber i Tidal, da sendte jeg en sms, nei, jeg sa jeg det 10 mens vi satt og drakk en øl, du Easy Riders med Mikael Krohn, der ligger det noen andre Easy Riders. Ah, bare vent litt, altså dro han opp telefonen, så bling, bling, bling. Ja, den historien du har fortalt før, Lars. Ja, ja, jeg vet ikke om jeg fortalte den på lufta. Jo, det har du. Åja, så gøy, så gøy. Jeg er ganske sikker på. Nei, men da var det ikke våre spurver som hadde kommet med noe nytt. Da var det de danske spurvene, og de er vi ikke så glad i. Beklager, altså. Det, nå ble det mye rot på slutten av spurv. Ja, ja, ja. Men det er greit. Bottom line, gå og hør på din prefererte strømmetjeneste på den norske spurv som har gitt ut blader som faller til jorden og blir til nye trær. De har gitt ut Skarn Tyde, og de har gitt ut Myra. Og holder unna de danske popspurvene. Der husker jeg fra mitt gamle favorittband Furia. Det finnes jo flere Furia, så sagt, for det er jo blant annet et polsk black metal band som ikke likte så godt at det var en sånn norsk gitarpop band som het for Furia. Det var noen sånne hissige folk på Last FM, husker jeg, som This is not Furia! Nok om det, jeg kan jo ingenting om spurv, så jeg har jo ikke noe, og jeg husker at du har jo snakket om spurv før, du har snakket om de her titlene, og jeg har bemerket at det her var veldig vakkert sånn lyrisk sett, selv om de ikke synger noe, det er jo interessant at de har så vakre låttitler men ikke har noen tekster. Helt rett. Men nå skal jeg høre på det. Jeg skal virkelig gjøre det. Det er kult. Jeg synes vi har så fin blanding her nå. Det her er altså virkelig spenning, eller vidde i det hele. Ja, helt enig. Vi klapper oss selv litt på skulderen nå, Frode. Nå er vi gode. Ja, vi gjør det. Jeg har en scenebetegnelse, så jeg kan ikke klappe for hardt. Da skal jeg over på min nummer 2, da. Og det her er den som er mange nok kjenner til. Jeg har egentlig... fint lite kunnskap om dem. De heter jo Death by Unga Bunga, eller Unga Bunga, som vi sier i Norge. Er fra Moss, det vet jeg. Jeg vet at de har holdt på i mange år, men det er jo først det siste året at de virkelig har gjort seg bemerket. Jeg har jo til og med sett dem på Lindmo på NRK. Og det var jo kjempegøy. Det var i fjor en gang, tror jeg.
Og det som slo meg da, og det som du hører i musikken, at det her jo et deilig, entusiastisk band som spiller no-nonsense rock'n'roll, men på en litt sofistikert måte, uten at det blir sjakke vi kan spille, bortsett fra at de ikke sier det i Moss da. Men jeg må jo, det er vanskelig når du har dialekt, og så skal du plutselig switche over til noe annet. Sånn er det med den saken. Men jeg liker Death by Anga Bunga veldig godt. Jeg har ikke noe forhold til albumet, jeg har ikke noen sånn tanke om at ja, de er bra for det og det, men jeg har hele tiden i de siste årene hørt en del på dem, og når de dukker opp på radioen, så blir det sånn, yes, det er bra band. Ikke hatt gleden av å se dem live, det har jo du gjort. Men jeg liker dem veldig godt. Så jeg føler at det er et band som bør opp på lista her fra de siste 10 årene, fordi det er et band som har gjort seg ordentlig bemerket, som spiller god rock, og som ikke minst har holdt på i så mange år, og som bare fortsetter, og så jagger får dem ikke en slags sånn gjennombrudd. Og så, det er ikke så mange band av den typen lenger som gir ut album og musikk og holder på å spille konserter. Og så etter mange år, så liksom bretter han seg ut som en vakker blomst som bare har brukt veldig lang tid på å gro. Det er vakkert. Jeg synes det er så fint. Så, hurra, Death by Anga Bunga. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det, ellers er det jo gitar-rock'n'roll. Med en veldig fin sånn pop-sensivitet, synes jeg. De har veldig sånn fog. Og det er ikke så mange som får til. Det er, vil jeg kanskje si, hovedproblemet til mange rockeband, og den balanserer gode melodier med at det fortsatt er tøft og genuint. Vi snakket mye om genuin musikk, Lars. For eksempel i poppen, det er veldig vanskelig, virker det sånn for mange, å lage popmusikk som er genuin, og som kommer fra en plass, og som ikke bare handler om at du skal synge fint, at du skal ha en fin melodi, men at det faktisk kommer en plass ifra. Der er rocken enklere å få til genuinitet, for det kommer ofte fra noe sånn primitivt. Men når du begynner å legge på poplåter, eller popmelodier oppi det, da blir det straks vanskelig, for da blir det liksom, åja, nå synger jeg noen sånn fin melodi, og da kan det fort sånn skjære litt ut, og så blir det ikke genuint lenger, det blir litt for kommerskt, eller det blir et eller annet sånn miste nå. Men jeg føler at de har den lekenheten, så at, da funker det likevel. Og de tør å leke med poppen, men de holder fortsatt litt sånn i, yes, det er litt sånn skitatt og godt. Ja, du beskriver det fint nå, og den lekenheten, den kom veldig fram live, uten at dette råd til å bli seriøst, så er det rett og slett bare ordentlig morsomt. Han, vokalisten, han har en veldig, veldig deilig framtoning, og der han er morsom uten å dra det ut at det på en måte blir for langt. Det er bare kjempemorsomme små inputs her og der, prate litt mellom sangene, prate mye om seg selv, hvor god han er, det er kjempegøy. Og så, ikke minst, hvis du skal være morsom på scenen, da må bandet du er en del av faktisk levere noe godt også, hvis ikke så kunne du liksom gått på en stand-up. Men her er det den kombon av, og den lekenheten i musikken, og det var vel de som på Måkeskrik da hadde kommer til et sted i den ene låta, og så stopper alle som og så tar alle gitarene på ryggen og holder på nakken, og det er sånt, og er jo veldig lekent og gøy. Det er sånn, jeg blir så glad når jeg hører om sånt. Ja. Nå ble jeg litt sånn, å, da må jeg gå og se, for jeg sånn elsker at du har tenkt litt på sånne ting, og leker deg med sånne ting, og viser at musikk, det er gøy, og spesielt rock, det er hvertfall gøy. Ja, og den der touchen de har, som du sier, denne power, pop, deilig poppen i bånd, rocken oppe og litt sånn psykedelia flørt, du har noe litt sånn tilbake igjen til LA 70s og sånn, nydelig musikk, så jeg ble ordentlig glad når du nå dro Death by Anga Bunga opp, for de er en ganske nyoppdaget for meg, men de har sikkert holdt på i 15-20 år for alt jeg vet, men for en gjeng, altså deilig, deilig gjeng, og de skal jeg gå på, så fort jeg er tilbake igjen skal jeg gå og se de, det er promise. Jeg tror jeg har nesten blåst 2006 eller noe sånt. Ja, sant. Jeg var på messa rundt ned på garasjebandscenen i Moss. Så plutselig, og sånn 16 år senere, det er mulig at det tar feil, men i hvert fall veldig mange år. Og plutselig er det liksom en stort festivalband i Norge da. Det er gøy. Ja.
Jeg minns de har vært nominert noen ganger, som du leser om det på sånn årets nominasjoner til Spellemann, og så bare, hæ, hvem faen er det her Death by Unga Bunga-folka? Det har jeg ikke hørt om. Nei, jeg håper hverdag vinner, hvis du skjønner, altså litt. Men nå, nå tenker jeg, å, la de vinne alt som vinnes kan. Herlig. Da er vi, helt på slutspurten, Lars. Du skal levere din nummer igjen. Jeg skal levere min nummer 1, og du sa det egentlig, du hadde jo en introduksjon mens du pratet om Death by Unga Bunga, for du sa en blomst som endelig kom helt ut, og jeg skal jo snakke om bandet Blomst. Yeah. Jeg kjøpte jo en t-skjorte av dine jeg var og så de på Måkeskrik i sommer, som står Blomst i gjeld 2010. Du, 2010, 12 år gamle. Men jeg tror vel ikke de kom seg helt ut av Trondheimskapet før 5-6 år siden. De kom med første albumet 6 år siden. Jeg oppdaget det egentlig først for 2 år siden, ja. Når de kom med den der triathlon-plata, som er helt fantastisk, og da har jeg begynt å høre på det. Det er jo norsk rock på norsk med Rock-Norges kanskje kuleste vokalist. Hun er så, og det å få se henne live, dette fyrverkeriet, altså for en energi, for en stemme, og disse karene som er så gode til å spille, og den der outfitten, altså det er, jeg må si, jeg er ikke sånn alt, jeg er litt sånn todelt i synet på uniformering av band. På den ene siden så er det litt sånn cheesy, hva faen er det å holde på med? På den andre siden så er det bare noe alldeles nydelig over å kjøre uniform. Og Blomst kjører jo da, altså den som den T-skjorta skrev, Blomst IL, de har på en måte et idrettstema, og, som jo er litt gøy, for de ser jo ikke nødvendigvis ut som toppidrettsutøvere, noen av de. På hver sine måter. Ja, med all respekt, så gjør de ikke det. Og med pannebånd og hvite t-skjorter, og hun gikk jo med sånn der tennisskjørt, holdt jeg på å si, så hun ser ut som hun skal spille i Wimbledon. Og det, mennene har jo da shorts, ikke sant? Så ser ut som Wimbledon-oppsett i tennis der, ja. Og det jeg liker så jæklig godt med Blomst, alle som har hørt på denne podcasten vet at jeg elsker jo norsk rock på norsk. Nummer 1, vi synger på norsk. Og hun tar på mange måter opp arven, synes jeg, etter de 4 store. Og andre gode John Doe, andre gode norskspråklige rockeband, med tekster som leverer på en måte, det er jo ikke rennestein, men det leverer livet da. Hvis du skjønner, altså, det er bare ærlig, deilig fortellinger på norsk, levert med innlevelse og tyngde, og jækla fengende, jeg vet ikke, jeg er lov å si ganske enkelt, det høres bare enkelt ut, men det er sikkert dritvanskelig, men de veldig flinke klarer å få vanskelige ting til å høres veldig enkelt ut, så for meg er Blomst relativt rett fram enkel rockmusikk som bare fenger meg noe så voldsomt uten å bli kjedelig, og det er der magien ligger, for det er veldig lett å lage musikk som går inn i øregangene mine og tyrer meg, mens jeg blir så kjedelig etter 3-4 låter. Men Blomst, de 3 albumene de har gitt ut, de går på rundgang, på repeat, gang på gang, og jeg er ikke i nærheten av leie nå. Ikke i nærheten! Sånn at Blomst, altså, for en tusen takk for at jeg har fått lov å oppleve Blomst live, og at jeg har fått lov å ramle over Blomst som band. De spilte nå i Lillesand, fredagen som var. Da kunne jeg dessverre ikke dra bort og høre på dem. Det er det samme lokale der jeg så Kombos for i fjor, men håper de kommer til seg tilbake til Sørland en gang til, fordi at jeg ser dem på liten klubb, det ser jeg for meg at det kommer jeg til å kose meg med. Ja, nei, jeg er veldig glad at du drar frem Blomst. Vi har jo snakket om Blomst før, så vidt. Nok en vokalist har gleden av å være på hils med, men fikk jeg lov til å si det også. Nei, men Blomst, de som du nevnte, så tok det vel litt tid før de kom seg ut av Trondheim. Men de gjorde seg bemerket her ganske tidlig, sånn, og ikke minst på grunn av vokalist Ida. Da. Hun er jo en sånn fyrverkeri, og så er jeg så uredd. Hun har jo vært lærer på AKS her i byen i den tiden der, så hun lærte jo bort til unge jenter hvordan du faktisk skal spille rock. Og det er så fint at du har sånne forbilder til å gå foran. Det her er jo over 10 år siden. Det er jo
utrolig at de har holdt på så lenge, og at de fortsatt holder på, det er jeg så glad for, og det er liksom litt surrealistisk at vi sitter og snakker om dem her og nå, Lars, at du er så fan, for du er jo mer fan enn meg. Men jeg har jo også hatt gleden av å se dem live, og det er jo sånn som de er på scenen, så er det sånn at jeg husker jeg gikk forbi på Stereofestivalen for noen år siden her i Trondheim, og så har jeg har jo vært og sett noen andre band da, så de spilte på en mindre scene, så jeg har liksom, for at jeg har sett dem før, så tenkte jeg, jeg må se noen andre som jeg ikke har sett før, og så kommer jeg forbi den scenen, og det står det masse yngre folk da, altså de unge folka sto der, og masse jenter som sto foran scenen, og alle var fullstendig med på det hun holdt på med, og bandet holdt på med. Og det var så artig å se, for at her har du en vokalist som og synger jo veldig bra, og har veldig bra tekster, og så er det så fucking genuint da. Det her kommer en plass fra. Hun mener, hun elsker rock, hun elsker punk, hun elsker det hun holder på med. Og ingenting gleder meg mer enn når band viser det, og har den lekenheten, og så gleder meg kanskje enda mer når det er en kvinne som står der og gjør det. For det jeg savner veldig mye er, og det heldigvis kommer litt mer av det, det er kvinner som er liksom i front på rock, og den type rock. Og så skulle jeg gjerne ha flere som bare, som flere kvinnelige musikere, at de ikke bare skal ha sånne kjempeflinke popkvinner, vokalister som alle har kommet i kjølvannet av Susanne Sundfør og sånne ting, sånn som jeg snakket om før. De detter jo ned gjennom taket for tida, alle de flinke popvokalistene. Jeg skulle ønske det var flere kvinnelige rockmusikere og vokalister. Men det er en annen sak. I digress. Men fantastisk, fint band. Blomst, det er jo vel verdt førsteplassen din, Lars, tenker jeg. Og er veldig sånn, jeg kan bare, yes, bra. Ja, jeg hadde hørt så mye på de før jeg dro, at det var jo en fare for at det ble en nedtur å se de live, altså sånn det kan noen ganger bli, men forelskelsen jeg hadde før konserten ble snarere til en stormforelskelse av alle de fire på den scenen, for en fantastisk gjeng, altså. Så, oi, nå skal jeg høre på Blomst etterpå, faktisk, og hvis jeg skal dra fram en låt, så er det den litt utypiske, som heter Spøkelse. Den er altså ellevilt god. Test ut den, det er helt ufarlig, det er ikke så skummelt som det høres ut som, men Spøkelse. Den legger du i spillista, tenker jeg. Det gjør jeg. Ok, vi skal da avslutte med min nummer en her. Det er jo kanskje et av de mest kjente bandene, kanskje, jeg vet ikke. Vi skal til Bodø, vi skal til Kråkesølv. Kråkesølv ga jo ut sitt debutalbum i 2009, det skal sies, Trådnøsting. Og jeg vil jo si da, åpningslåta, det er det første vi hørte fra Kråkesølv noen gang, er jo Skredder. Låt på 3 minutter blank, som har en av de fineste gitartemaene jeg vet om, punktum, norsk eller ei. Det er en helt fantastisk fin låt. Og jeg husker jeg så den på Bylarm i Oslo, sånn 2010 sikkert, sannsynligvis. Og så spiller de låta, og jeg bare tenker, fy, det er grisen, for en bra låt. Og jeg ble nesten liksom litt rørt av hvor bra den var. Jeg har, Kråkesølv er et band som da, de synger jo på Bodø-dialekt, har veldig nordnorsk blikk i musikken sin, og vi vet jo nå at nordlendinger, de har en veldig sånn fin går an å si natur i musikken sin. Det er jo ikke det, men det er noe, du hører det nordnorske i mange nordnorske artister, også popartister, og Kråkesølv, de lefler jo borti poppen, det må jeg gå an å si, men det er jo først og fremst rock, og her som tidlig Kråkesølv var jo litt sånn litt emo-aktig, vil jeg si. I hvert fall Skredder. Det er sånn, nesten som 90-tallets emo på en måte. Men de har den der sånn renhet og klarhet i musikken sin som jeg er veldig glad i.
Og jeg har ikke hørt masse på alt de har gjort opp gjennom årene. De har vel 1, 2, 3, 4, 5 album. Nei, 6 album har de. Siste i 2020. Det siste albumet er veldig bra, synes jeg. Da fanget jeg meg inn igjen. For jeg har ikke følt meg hele tiden. Og så har det vært litt sånn solo-ting inni der, han vokalist, en av vokalisten. Men først og fremst, de har veldig sånn gode tekster som jeg ikke bestandig tenker over, og så har de en sånn lyrisk kvalitet, både tekstene og musikken, og tør å eksperimentere litt med luft og melodi og helt tatt. Og jeg har liksom følelsen at de har inspirert veldig mange av det her nordnorske popartistene vi har sett de siste årene. Sånn som Sondre Justad, sånn som Christian Christensen, sånn som han Bremnes-karen, han kommer jo fra en Bremnes-familie, så det sier seg selv at han har noe arv. Men det er noe med å lage musikk på dialekt som ikke nødvendigvis vi tenker på skal synges på dialekt, altså musikksjangre. Og jeg kan ikke komme på noen moderne norsk rockeband som synger på nordnorsk før dem, hvis du skjønner. Og så har de en litt sånn arv i forhold til det tekstlige fra Bodø også. Du tenk på bare Tungt vann da, 10 år tidligere. Og så har du liksom diverse visesøngere og sånt der. Så Bodø er en veldig sterk musikkby da. Og det skjer jo noe i etterkant. Det kommer masse fint derifra. Og de har jo inspirert mange, tror jeg. Så jeg vil løfte fram Kråkesølv som en av de viktigste norske bidragene til norsk rock de siste 10 årene. Selv om da de slo igjennom i 2009, som er litt lenger, så har de gjort seg gjeldende hele tiden, og leverer kvalitet gang etter gang etter gang. Så det fortjener de en hyllest for, og jeg håper de bare fortsetter, for det her er holdt veldig høyt nivå. Og jeg er sikker på at de kunne gjort en karriere i utlandet, men selv på Bodø-dialekt, altså. Faktisk. De har jo, ja, altså nå har jo våre venner i Kaisers klart å gjøre en karriere, men de synger jo så ingen skjønner i, så det er jo det samme. Akkurat det. Og så er det litt sånn kabaret-aktig musikk, og da er det jo liksom, ja, det her er jo går på en tysk klubb, og det går på en tjekkisk festival, ikke sant, for folkemusikk. Men du, Frode, jeg synes jo det er veldig gøy at du drar frem Kråkesølv, fordi at de drar ikke jeg fram, så for det er jo en av mine store, kanskje aller største sånne høll av band som jeg burde ha hørt mye mer på, som jeg dessverre aldri har hørt noe særlig på i det hele tatt. Nå er tiden her, nå kommer dette på toppen av den spillelista vi skal lage, så begynner vi med Kråkesølv. Da er veien lett til å bare begynne å spinne litt på det, for det jeg har hørt, det liker jeg jo kjempegodt, så det er jo helt tullet å, ikke høre mer på det, men så, ja, som vi har vært inne på flere ganger, så sitter du og hører på det, og så kommer et nytt band eller noe annet, og så plutselig så glemte du det, og så ble det bare lagt ned i skuffen, og så, ja, sånn ble det bare. Dett var det. Nei, men herlig. Du, nå skjønner du, for nå tenkte jeg at vi har jo noen band til, vi begynte med Usual Suspects, ja. Nå har vi hatt lista vår, og så har vi jo noen til, og så har vi jo fått inn en del tips fra våre lyttere. Stemmer. Så jeg, nå sitter jeg nemlig og multitasker, for du så at jeg glei litt ut der. Ja, du glei litt ut og sang litt og sånn. Ja, det var fordi at nå skal jeg se hva disse lytterne våre, som har vi husket på å takke de, ja, de fortjener ikke. Skal vi se? Ja, nå er jeg spent. Altså, du, ja, kom igjen. På Instagrammen, som jeg måtte finne frem nå da, der har vår faste superlytter Lasse Tøversen fra Sandefjord, han har jo dratt fra Spider God, og som du hørte i starten, Lasse, vi er jo helt hjertens enige med deg, men vi har pratet litt med om de fra før. Og så har en som kaller seg Espesets Dikteri, det er vel han Kjetil det da, borte fra Larvikstraktene, som alle for øvrig bør sjekke ut. Det er ikke kategori rock, men hvis du vil lese dikt, så kan du kjøpe ting av Kjetil Espeset, Erne Ropstad. Og vi var inne på det, Erlend Ropstad er jo blitt en rockehelt de siste årene, og vi har bare pratet ørlite grann mye om han også. Har det også.
Og det var det. På Facebook da, så er vi jo vår gamle venn Håkon Halvorsen. Hvem nevner han? Jo, han nevner Kringo Bandido. Selvfølgelig. Så dere er jo fullstendig, altså, det er jo bare samme, altså, jeg har et annet navn, men dere har akkurat samme musikksmak. Og så nevner jo Sama Slingshot. Prikkedøden, ikke hørt om. Life Lessons, ikke hørt om. Hoggorm Safari, ikke hørt om. Antilandfront, hørt om nettopp. Når jeg holder pekeren over Hoggorm Safari, så står det punk rock på norsk som en sånn der forklaring på siden. Og det samme gjør det på Prikkedøden, skatepunk trio. Da tenker jeg jo, vi er i Antilandfront-tema her, så, og da tipper jeg Life Lessons er noe av det samme. Jeg gleder meg til å sjekke ut de bandene også, altså. Ja, definitivt. Her er jeg jo kjempeglad for. Tips. Alt av tips er jeg glad for. Og så er det jo, kjenner jo noen gamle kjente her da, fra Per Anders Holstad, som vi har nevnt, Spider God, The Dogs. Og så har vi Cosmic Boogie Tribe, som jo vi begge to tror jeg har som litt sånn bobler-band. Det ligger jo litt i navnet, kan det da. De spiller boogie-rock. Og de er vel i slekt sånn med medlemmer, både Death by Unga Bunga og The Good, The Bad and The Ugly og diverse andre. Stemmer ikke det? Det er akkurat det det er. Oslo-basert nå da, selvfølgelig, men litt fra alle steder der altså. Men det er jo et band som alle bør sjekke litt ut, og de platene gitt ut, det er jo ofte litt sånn blanding av noe live-opptak og noe studioinnspilt, og meget deilig, upretensiøs, gå rett fram boogie rock'n'roll i trynet ditt. Altså, vi snakket før vi gikk på lufta, for å si sånn, om morsomme albumtitler. Du har jo vært innom en albumtitel i dag som er veldig morsom. De har en av de beste i albumet fra 2018. We are not here to fuck spiders. Det er nydelig. Det gir jo ikke mange venner med for fintfølende, krenkbare folk, men jeg synes det er nydelig. Alldeles nydelig. Og så har jo Tarjei Romtveit dratt fram Spider-God. Altså, vi ser jo det på tilbakemeldingene, at vi er jo helt, og vi er jo hjertens enige for et fantastisk band det er. Kjære venner. Og så drar jo han fram, men han drar jo fram noe som har vært ukas tips, vel, rett og slett. Tiger Woods. Og Tiger Woods rører jo på seg nå. Det kommer snart noe nytt fra Tiger Woods. Kanskje veldig, vi er jo subjektive hele veien, kanskje Norges aller kuleste stående band. De er i hvert fall beintøffe. Så hold evne og ørene oppe for Tiger Woods, altså. Det er skummelt med sånne anbefalinger når vi liksom kjenner folk. Ja, men jeg merker det sånn av og til her, men vi er jo ikke nære venner med noen av dem vi har nevnt i dag, for å si det sånn. Nei, så nå må ikke Tiger Woods let us down her, hører du, Erik? Ikke let us down on the new album format. You have some music quality to do. Ja. Yes. Og så har Britt Lena Hamre dratt fram Oslo S, og som vi jo sa i stad, de har vi pratet litt mye om. Men vi har jo en del andre bobler også, Frode. For nå er vi kanskje gjennom... Jeg vil besi til deg, Britt Stine, min gamle venninne. Jeg ser at du skriver at du har vært litt ute av touch med norsk rock de siste 20 årene. Men du er unnskyldt, for du har bodd i USA de siste 20 årene. Så det er greit. Men nå har du noen tips. Når vi kjører en sånn American special, så skal vi heller ha deg som konsulent. Og siden du sa at jeg og Håkon er de samme, så kan jeg jo da dra fram, men de fant jeg ut alt på 20 år. Men jeg har jo først finnet de etter at det har blitt, etter at Håkon flyttet til Halden. Gøttemia. Ja. Og det er derfor, du får så mye Halden-tips, ja. Og 1, 2, 3, 4, utropstegn, som vi også har pratet om, faktisk nevnt i før, som er en sånn trio a la Pil og Bue der altså. Nei, en duo, to og tre av de. Men jeg må bare si, Gøttemia, jeg fikk en merch-t-skjorte som Håkon hadde vokst litt ut av i sin pappaperm, som jeg glei rett i siden jeg ikke lenger har pappaperm og kan være sånn slim fit. Veldig kul t-skjorte, den skal jeg ha på meg en gang, sånn at jeg kan sitte som deg, Frode, og se snasen ut på skjerm. Cosmic Boogie Tribe hadde vi nevnt. Jeg må jo ta de to som jeg har nevnt før, Lut og Ondt Blod.
Ondt blod er ute på veien, ser jeg fortsatt, og de gleder jeg meg at det kommer med noe nytt. Og så nevnte vi jo, vi snakket litt før sending, Frode, noe vi begge to har, Baron Womb. Yes. Da er vi også inne på en duo. Jeg var jo på Kompos-konsert der disse gutta i Baron Womb varmet opp, som jeg snakket litt om, og det var jo meget interessant, men de er jo på en måte... Det er de hardeste av de duoene, for å si det sånn. Det er beintøft. Yes. Og fullstendig kompromissløst i all sin vildskap, vil jeg si. Absolutt, og det er et eller annet med den der duo-formatet, så jeg ser jo det at jeg liker jo disse duoene fryktelig godt. Det er noe med den fraværet av bass, eller jeg vet ikke, som bare gjør at det blir en dynamikk der når det bare er to, som er helt unik, altså. Jeg skjønner ikke at det går an, for at bass er jo så viktig instrument. Det er en undervurdert instrument. Og så kjenner jeg duoene som er, ja, trøyd bass. Og så funker det som bare F. Ja, og hvis de fortsatt får 30 000 for å spille, så er det bare to å dele på i stedet for tre. Slepp, drop the bassist, boy, altså. Ja. Det er jo genialt, sånn fra et økonomisk ståsted. Altså, egentlig burde du sparket han trommisen og så hatt med en trommemaskin, så kunne han stått på og spilt noen gitar. Og jeg vet om han som har gjort det også, så det funker det også. Så har jeg bare et par til på lista, så kan du ta over, Frode. Pompoko har jeg pratet om før, postpunk, artrock, unge skolerte, dritflinke mennesker som dere må sjekke ut, alle sammen. Og så kommer det, nå er vi vel borte i Rogalandstraktene, Viserein. Ramlet over på Fjellparkfestivalen for mange år siden, aner ikke ståa for de, men de er veldig, veldig gode. Og så Heave Blood and Die, som jeg ikke har fått hørt nok på, men som det jeg hører er meget bra. Da var jeg ferdig med mine boblere, så kan du ta over. Vær så god. Og du er ferdig, ja. Ok. skal vi se. Jeg har for eksempel, vi har snakket om Kombos, litt sånn konkurrent band, eller kollega her i Trondheim, er et band som heter Murder Maids. Som også er et veldig bra sånn band i skjæringspunktet, hardcore, punk, rock'n'roll, synger på engelsk dem også. Men da er jeg litt mer sånn, jeg så et intervju med Kombos her nå nettopp faktisk i forbindelse med EP-en i Adresseavisa. Og de sier jo litt at de omtaler seg selv da, Kombos, som litt mer sånn, nå legger jeg ord i munnen på dem, men litt mer sånn fake, hardcore. Altså at de er ikke så ekte på et vis, men de har liksom energi og har det gøy og sånne ting. Murder Mates, det er liksom... Der er det ikke noe tullball. Det er liksom... rett i flatta, og jeg hører at Murder Maids sier noen fantastiske konserter, så at men jeg tok ikke med det som en av de topp fem, fordi at jeg har ikke nok kjennskap til musikken. Jeg vet bare når jeg hørte Murder Maids, så tenker jeg ok, yes, that's the shit. Så, det er bra bandnavn. Ja, det er det altså. Det er veldig bra. Veldig bra. Så tenkte jeg vi måtte nevne I Was a King, som jeg synes er et veldig bra sånn indie-rock band. Ja, de steppa jo inn på kort varsel på Måkeskrik i sommeren, og Team Me ble koronasjuke. Og de var veldig, veldig gode, men de, i hvert fall i live-formatet, vippa for meg over i poppens verden. Men de er dritbra, så løp og hør. Ja, det er en sånn skjæringspunkt, ja, absolutt. Men det er liksom gitar, så det er liksom, ja, akkurat. Det er jo godeste. Veldig flinke. Fløkedal, som jo gjør masse fint, som ja. Jo kan faget sitt veldig godt. Det jeg må si, det var jo, jeg nevnte vel kanskje det, og det var veldig gøy når jeg kom på scenen. Vi er Team Me. De sa ikke at de var I Was King. Vi er Team Me. Og så smelte de bare, og de steppet inn på sånn superkort varsel. Det synes jeg, det er gøy. Det er kult. Og så tenkte jeg på Beachheads. Det er veldig fint for power rock, nei ikke power rock, det er de ikke, power pop band, med ja. Litt sånn kveldetak folk inni der. Ja. De har jo hatt en ganske stor hit på radioen i sommeren, faktisk, som jeg egentlig har vært ganske lei av. Men jeg synes det er sånn fint med liksom fokus på power pop. Jeg er veldig glad i power pop. Apropos power pop, er jo rock. ja, ikke sant? Det, men apropos kveldetak, The Needs... Ja, ja. De har jo også ramlet ut. Det er jo litt mer rock, er det ikke det? Jeg blander i litt. Beaches har vært på konsert med, faktisk. Mm.
Og så har du for eksempel Orango, som jeg nevnte før her. Veldig bra, sånn, litt sånn amerikanisert band, som har litt sånn deilig kordama og sånn. Det er veldig fet lyd. Kollwitz, hvor var det av Kollwitz? De er jo litt sånn ondt blodaktig fra Bodø, ja. Mener jeg. Men de tror jeg har gått hen med døden, eller vet ikke. Usikker. Vet ikke. Litt sånn instrumental metal-aktig, post-metal-aktig ting. Og så tenkte jeg, jeg måtte nevne Captain Walker, dem har ingen hørt om, men det er jo litt gamle bandet til Einar Tørnqvist, og han har skrevet noen utrolig fine låter, som er litt sånn California, litt sånn yacht rock-aktig musikk, som jeg hørte på en periode, men de kvalifiserer ikke til å være på liste, for de har jo ikke gjort seg bemerket med noe som helst. Nei, nei, nei. Jeg har en fin platte i 2013, men jeg synes det var verdt å nevne. Ja, det er flere ting her som jeg tenker vi putter i spilllista, og så er det kanskje noe som kommer på ukas tips etter hvert, tenker jeg. Absolutt, det begynner jo å boble i huet mitt. Det er bare å nevne to ting, slenge inn på først Haldenbørn, ja, vi er ikke ferdig med den. Lucky Malice, kvinnelig punkgjeng, nevnt i det som jeg synes var fjorårets kanskje aller beste låt, med Dogs, Guttemia og Lucky Malice. Fuck It, Let's Go, som den het. Og så, ikke minst, de som har vinnit Spellemannspris, men som likevel kanskje er minst kjent av alle, Daufødt. Ja. Kristiansand Mandal, for de så jeg jo også i sommer, noe så vidt nevnt de, men altså, hva er det der for noe? Dødpunk er det de kaller seg, for et konsept. Søte unge mennesker som du har lyst til å bare sitte og stryke på, hvis du skjønner. Og så spiller de, altså, så du ser det hvite jevne og blodet spruter. Det er altså så gøy, synes jeg, men når forventningene er, hva får vi her? Får vi noe sånn deilig pop-aktig? Og så bare, jeg skal trepe deg! Ja, det er nydelig. Ja, det er herlig. Vi nærmer oss slutten. Men jeg har lyst til å si unnskyld til dere andre fantastiske norske artister som vi ikke har nevnt, og som vi enda ikke har fått med oss. Det beklager vi. Og vi beklager til dere lyttere som ikke har fått høre om de bandene, eller band som dere vet om, og som vi ikke har fått med oss. Men det er det fine da. Vi har flere podcaster, vi har flere episoder som kommer, så det er bare å melde inn tips til musikk vi bør ta opp og høre på. Kan dere legge en kommentar på Facebook eller Instagram at Lars og Frode, eller send e-post, eller send oss DMs. Nei, hvorfor har dere ikke pratet om det og det? Det setter vi jækla pris på, skal jeg være helt ærlig. Ja, ja, helt herlig. Så, og det er egentlig bra du sier, for at egentlig skal vi bli avsluttet med å si tusen takk for at du hører på. Tusen takk for at du gidder å sitte gjennom hele episoden vår på en måte her. Vi er veldig, veldig glad for at folk gidder. Jeg synes det er så gøy å sitte med deg, Lars, og prate skitt om musikk, og så vite at ja, det er en par stykker som skal høre på, og som faktisk gjør det gang etter gang etter gang. Ja, i like måte, Frode, og jeg er ydmykt glad for at det er folk som hører på oss, for jeg har det så drita gøy med å sitte her med deg, så jeg glemmer noen ganger at vi har publikum, men det er jo fantastisk, og tusen takk for at du hører på, tusen takk for kommentarer, tusen takk for tips, tusen takk for alt. Det er ikke fordi vi skal gi oss, jeg sier tusen takk for alt, men jeg er bare så glad for at dere der ute hører på oss. Nei, men supert, så skal vi prøve å ikke vente en måned til neste episode. Jeg tror det roer seg litt nå, gjør ikke det, Lars? Jo, og når vi venter en måned, så prater vi halvannen time. Det ser jeg oppe i venstre hjørne på skjermen min, at da blir det lang episode, så det er bedre å ha hver 14. da, 1 time og 10 minutter. Ja, det er sikkert mange forskjellige tanker om lengden på episoden vår. Jeg tenker at det er helt innenfor når vi har så sjeldne episoder for tiden. Ja, helt enig. Vi snakkes neste gang, Lars. Vi snakkes neste gang, Frode. Musikk